Har du vært bekymra for forholdene i fengselet? Selvfølgelig. Vi har vært veldig bekymra. Og vi er bekymra for forholdene han er under nå. Hva vet dere om forholdene? Nei, vi vet jo det at han sitter på ei celle. At han har én time lufting i døgnet. At han ikke får han har bare norsk, russisk litteratur. Han får ikke inn post fra oss. Så det er tøft. Er du blitt beroliga med tanke på Frodes forhold etter å snakke med Nordkapp? Beroliga? Nei, jeg er fortsatt bekymra for Frode. Men jeg er beroliga med at Novikov gjør så godt han kan.